Dioksiner et eksempel på skadelige kjemiske stoffer som mennesker har produsert, ofte uten at de har vært klar over den skadelige virkningen. Dioksiner en stor gruppe av klorholdige giftstoffer, som deles inn i to grupper. Dioksiner og furaner. Det finnes 75 typer dioksiner og 135 typer furaner. Ettersom de ganske like, slås de sammen, og dioksiner brukes som en samlebetegnelse. Dioksiner består av karbon, hydrogen, oksygen og klor, bygget opp i en ringstruktur. Dioksinene produseres imidlertid ikke med en spesiell hensikt. De kan være et biprodukt av kjemiske prosesser i industrien, for eksempel bleking av papir med klor eller ved forbrenning av organisk materiale når det klor til stede. Før man var klar over at avfallsstoffene fantes og at de var et problem, ble alt sluppet ut i omgivelsene, og havnet etter hvert opp i fisk, fugl, dyr og mennesker. Dioksiner spres via både luft og vann og tas lett opp i organismer. Fordøyelsen virker uheldigvis som et filter som tar opp og lagrer all dioksin i fettvev. Det blir lett konsentrert oppover i næringskjedene. Rovdyr og rovfugler særlig utsatt fordi de får i seg mye dioksin gjennom byttedyr. Siden det lagres i fettvev, går svært mye av lagrede dioksiner over i morsmelk og skader spedbarn. Foster og spedbarn i rask vekst og utvikling, og derfor mest utsatt. De skadelige virkningene av dioksiner ikke alltid så lett å se, unntatt ved akutt forgiftning gjennom store doser. Et kjent tilfelle var forgiftningen av Ukrainas president Viktor Yushchenko. Han endret fullstendig utseende på grunn av byller og kviser i ansiktet, også kjent som klorakne. Det som imidlertid ikke så lett å få øye på, at dioksiner øker risikoen for kreft, særlig for de som utsatt for store doser, som en del industriarbeidere. Nedbryting av dioksiner i kroppen tar lang tid, fordi dette en fremmed forbindelse for naturen. Det finnes derfor ikke noe effektiv nedbrytningssystem for dioksiner. Hos mennesker antas det at det tar 6-10 år før mengden dioksiner i fettvevet halvert. Det betyr at selv etter 40 år kan man ha igjen 3-4% av den opprinnelige mengden. I tillegg kan kroppen få nye tilførsler av dioksin i løpet av de 40 årene. Det har vært flere skandaler knyttet til dioksiner i matvarer. I 1999 hadde en belgisk produsent av dyrefôr brukt frityrolje, forurenset med dioksiner i fôrproduksjonen. Og kjøtt fra kylling, gris og storfe, som spiste dette, brakte dioksiner videre til mennesker. Forholdet ble oppdaget såpass raskt at det ikke ble store konsekvenser. I noen episoder tidligere derimot, i Japan i 1968 og i Taiwan i 1979, oppstod det merkelige sykdommer hos tusenvis av personer. Årsakene viste seg i begge tilfeller å være risolje med et høyt dioksininnhold. De største skadene man vet om nok likevel følgende av Agent Orange, et kjemisk våpen brukt i Vietnamkrigen fra 1961 til 1971. Amerikanerne ønsket å drepe skogen som de nordvietnamesiske styrkene gjemte seg under, og det ble sprøytet ut tusenvis tonn av et stoff som drepte bladverket på trærne, men som også inneholdt dioksiner, og dermed skadet dyr og mennesker. Hvor mange sivile og soldater fra Nordvietnam som ble rammet, ikke kjent. Men ca. 200 000 amerikanske krigsveteraner rapporterte senere om helseskader relatert til dette. Menneskeheten har god kunnskap om farene ved dioksiner, men det alltid miljøkriminalitet og ignoranse til stede. Det viktigste imidlertid at vi har internasjonale lover og regler, og et kontrollsystem som kan håndheve disse.